Ja, ich höre. Ein Uhr geheim. Die Gosche so brav, fahren wir viel lieber. Şöyle yaptı. Ya hayır, Komm hier, Nein, komm mal. So, I'm in, Woo! That's all it. Oh yeah, I found a good boat. Oh yeah. Öyle kalp işe koy. Ya oğlum ben ona hoş bir şey oldu. Ya ben ona iyi. Gaz çıkıyor. Ya iyi var. Hadi politiği ya. Hadi politiği ya. Ya bir yerde çok skoft değil o. Ya ya. Ya ya. Hadi skil. Ya ne şey? İyi, vay yok desin lan. Adam vaktan botna olgar. Adam vaktan botna. Adam botn valtat. Ana. Nej. Ja. Ja, vi bør på lidt tilbake ja. For at finde en nærmere steg. Nej, man har tjek. Vet du hvor lønningsgraden er, eller? Ja. Hvis du kan bare kjøre den inn til lønningsgraden. Hæ? Ok, jævlig sånn, men det er ikke noe annet jævlig sånn. Ja. Men når du er Arel, bør du ikke egentlig hvile siden han er gått ut? Bør du ikke komme inn, og så hente han i bil? Jeg er sånn dum. Ja, men jeg har det, men det er så dumt, sant? Jeg må bare si det, jeg. Si det, jeg.